I flere hundre år har vi mennesker utvunnet nye råvarer uten tanke for morgendagen. Vi produserer mat, fremstiller produkter og bygger hus og veier. Og når det vi har laget har utspilt sin rolle, blir det til avfall. Så begynner vi på nytt igjen. Utvinning av råvarer og produksjon av nye materialer står for halvparten av verdens klimautslipp og utgjør 90% av trusselen mot biologisk mangfold. Gjenvinningsgraden synker. Ikke fordi vi gjenvinner mindre, men fordi vi stadig tar ut mer fra naturen. Bare siden tusenårsskiftet har uttaket av jomfruelige råvarer økt med 70%. Og snart er det slutt på jordas ressurser. Men den gode nyheten er at løsningen finnes rett foran nesen på oss, nærmere bestemt i avfallet vårt. Det eneste som kreves er at vi endrer hvordan vi ser på det. Med dagens lovgivning er det nemlig billigere å hente ut nye råvarer enn å bruke teknologien som finnes i å gjenvinne og gjenbruke det vi allerede har produsert. For en sløsing, eller hva? Det synes vi også. Derfor er vi lidenskapelig opptatt av alt slags avfall, fra byggavfall til restavfall og spillolje. Vi vet nemlig hvilken skattkiste det er, og hvordan vi kan utnytte det. Hos oss kan fiskeavføring bli til fornybar energi, og aske til metall og salter. Men vi vil gjøre mer. For dersom verdensøkonomien blir bare 10 prosentpoeng mer sirkulær, har vi fremdeles gode muligheter til å nå klimamålene. I dag vet vi at morgendagen venter rett rundt hjørnet, og det er helt opp til oss hvordan den ser ut. Så hvorfor tenke nytt? Tenk sirkulært.